Test, test.
fra Kopan da. Bøl Furuflaten. Dame, andre divisjon damer. Flotte spilleforhold her på kunstgresset på Breverud. Bull har allerede rukket og skapt en sjanse. Spiller nummer 3, Johanne Bjørn, nå på venstre kanten. Gikk like ut. Er vi ikke på?
Thank you.
Anna Oppgård! Woop! Yeah.
2-0 med målskåre nummer 3, Johanne Bjørna.
Furuflaten har gjort to bytter i pausen. Ut spiller nummer 8, Kristin Hanvik. Inn spiller nummer 11, Ulla-Helene Heimstad. Og ut spiller nummer 9, Jenny Slettli. Og inn spiller nummer 16, tidligere bullspiller Marlene Eriksen. Og da var det 3-0 til Bull, med spiller nummer 6, Sara Birgitte, superskårer Eiro. Da kamplotteriet trekt, og vinneren på nummer 1662. 1662! Premien kan hentes i kaféen. Gavekortet sponset av Fagmøbler. Thank you.
flotte premien din. Da var det 4-0 til Bull. Målskåler. Målskårer. Nummer 19, Ann-Solveig Eira Lorte. Da var det 5-0 av Luftens baron Lene Romsdal Moen.
Da var det 6-0 til Bull. Mål av nummer 3, Johanne Bjørna.
Kom igjen, kom igjen! Er det alltid?
har dagens jury kåret Bulls beste spiller. Og det er nummer 19, Ann-Solveig Eira Lodge. Da var det 7-0 til Bull. Målskårer nummer 3, Johanne Bjørnar. Oh, God.
Da takker vi for oppmøtet på Popa og ønsker Furuflaten god tur hjem.